Noe det er like før arbeidsfolket på Husøy I Senja tar I bruk siste byggetrinn av industrianlegget til 100 millioner kroner. I tillegg har kommunen investert 25 millioner kroner I nye kaier for at hjørnesteinsbedriften skal kunne møte fremtiden. Brødrene Karlsen AS sysselsetter over 90 årsverk I høyteknologisk foredling av laks og moderne, konvensjonell produksjon av villfisk. Omregnet I middagsporsjoner sender Husøyfolket ut over 130 000 måltid mat hver eneste dag. Det blir nesten 50 millioner måltid I året. Det slett ikke verst for en liten holme I havet med bare 300 innbyggere.